så er det norske skriftspråket i stadig utvikling. Fantasifulle og interessante nyord dannes hver bladdag, og mens språkekspertene gremmes, har tabloid-Troy sett på morgendagens oppslag. For ikke lenge siden så kunne vi lese i et norsk ukeblad om at homolykken til Arvi Urissen brast. Homolykken kontra heterolykken. Et nytt ord er innført i det norske språk, og det er kanskje like greit. Og om ikke så lenge, kanskje vi kan lese overskrifter som... To kvinner nøt sin lesbekaffe da bilen deres narko eksploderte. Eller hva med... Statsministeren kjendis koser seg på ny heterohytte. Bilføreren overlevde etter en dritbra homseunna-manøver. Svarstad Haugland skal ha hatt heteroseks. Det er ikke noe galt i å markedsføre et produkt, men virker det? Vi lot selvfølgelig folket få bestemme. Homolykken brast. Man blir jo fortvilet, men man får det med seg, absolutt. Det funker nok. Ja. Da bilen deres narko eksploderte. Kunne du tenke deg å lese mer om det? Nei. Det er jeg ikke interessert i helt tatt, hva statsministeren koser seg med på hytta. Lesbelatteren stillnet da hunden ble sjokkdrept. Homselykkepille skrekkdrepte heterolykke på utedo. Hvis du virkelig skal liksom, trå til, så må du ha noen sånn politikere, og så litt sånn seksuelt og sånn, så har du liksom en fin kombinasjon. Hvilken avis har de beste overskriftene? Jeg synes VG har fine overskrifter, ja. Vet du forskjellen på homolykke og heterolykke? Nei, det gjør jeg ikke. Det kan jeg ikke definere. Nei. Er det bare juristen som vet, kanskje? Helt sikkert. Ja, altså, homo, det er jo... Jeg vet ikke forskjellet. Nei. Ja, men det er ikke mange som gjør det. Nei. Petrotante sprengslo Rane rett ned. Sekspupper blottet på heterobuss i fart. Homselykkepille skrekkdrepte heterolykke på utedo. Det er din favoritt. Den er min favoritt. Måtte det bli den da. Petrotante sprengslo Rane rett ned. Ja, jeg må tenke litt på den først. Ja, det funker. Det skjedde bra, det er det beste. Lesbekaffe eksploderte. Men hva tror folk er sanne overskrifter, og hva tror de er rent oppspinn? Svarstad Haugland skal ha hatt heteroseks. Ja, sånn tror jeg ikke på engang.